Jobben min jo primært å drive undervisning for legfolk, for ambulansepersonell, for brannfolk, politifolk og så videre. Når jeg kommer hjem en dag, så sier jeg til Kristina at jeg dønn utslitt. Og da sier hun da at hvis du så sliten, mer enn du pleier å være, så må vi gå til lege. Så hun bestilte time hos doktoren, jeg dro ned til fastlegen min, det ble tatt blodprøver, hun lyttet av det ene med det andre, og 2 dager etter så ringer kona mi for å få svar på blodprøven. Og da sier doktoren, mannen din må umiddelbart med en gang reise på legevakt for innleggelse på sykehus. Han har leukemi. Og da raste jo verden for meg. Jeg gikk opp på rommet til guttungen, satte meg på sengekanten og gråt som en unge. Jeg var veldig lei meg for at diagnosen var som den var. Når Morten var klar for det, så dro jeg veldig raskt til sykehuset og besøkte han. Og hadde en lang samtale med han. Vi snakket mye om sykdommen, men vi snakket også veldig mye om det formelle, for jeg følte at det var viktig at Morten også fikk vite at vi hadde skaffet vikarer på de oppdragene som han var satt til. Det var jo det som bekymret han mest. Jeg fikk også vite hans tanker, altså han hadde mange tanker. Og det klart at det å da sitte overfor en åpen og ærlig medarbeider, det gjør situasjonen og jobben min som leder også mye enklere i forhold til å tilrettelegge behov som han måtte. Jeg tok også veldig rask kontakt med Kristina, kona til Morten, for å gi henne en trygghet på at vi var der hvis hun hadde noen behov som vi kunne tilfredsstille i den situasjonen hun var kommet til. Så var det startet opp da med cellegift, og at jeg i tillegg da må bytte beinmarg og stråle ryggen og hjernen fordi det var funnet grums også i spinalvæska. Da tok dette ca. 2 år. Da var jeg så utslitt og hadde ikke mer power å gi. Og tenkte at nå bærer det kanskje mot slutten. Og så begynte jeg etter hvert å bli friskere og friskere og begynte å få positive tanker. Morten fortalte meg at han var klar til å begynne å jobbe igjen. For da å gi han en meningsfullt hverdag i den instruktørrollen som han opprinnelig har, så skjønte jeg at han fysisk sett ikke var klar til å utøve en 100% jobb som instruktør. Jeg hadde møter med mine medarbeidere for å forsikre meg om at de ville stille opp og hjelpe han. Det en del tunge løft i forbindelse med disse instruktøroppgavene som han har. Han klarte ikke å løfte, og han måtte ha hjelp til å kjøre bil. Vi hadde alltid en backup på de kursene Morten var satt opp på, hvis han da skulle bli sliten. Og det gjorde at jeg da greide å gå på jobben hver dag. Det var liksom ikke noe press om at jeg skulle yte det samme som jeg gjorde før jeg ble syk. I tillegg, i og med at jeg instruktør, så måtte jeg på nytt sjekkes ut på ulike kurstyper. Men da fikk jeg lengre tidsfrister til å både lese og de prøvene jeg da skulle gjennom. Hadde jeg etter 100% friskmelding blitt krevd for å jobbe 100%, så hadde ikke det funket. Jeg hadde blitt uføretrygda, eller jeg vet ikke. Som sjef så har du et like stort ansvar for å ivareta personalomsorgsbiten som du har i forhold til å ivareta budsjett- og resultatansvar. Arbeidsgiveren har nok vært en vesentlig faktor som har gjort at jeg har kommet tilbake dit jeg i dag.